President, tusen takk til interpellanten Bjørlo for å sette denne saken på dagsorden. Det trenger Distrikts-Norge, og det trenger hele landet. Blant fjorder, daler, fjell, byer og kyst har vi den siste tida virkelig fått øynene opp for at du kan ta med deg jobben rundt om i hele landet. At dette er fullt mulig og selvsagt kan fungere veldig godt. Staten som en stor arbeidsgiver burde ta et vesentlig ansvar for å sørge for at mange nå får muligheten til å ta med seg jobben på flyttelasset. Å kunne skape en klynge der kompetanse, kloke ideer og varierte jobber innen både det offentlige og næringslivet kan smelte sammen, det er veien å gå. Der statlige arbeidsplasser kan være en viktig katalysator for vekst, drivkraft og optimisme i lokalsamfunnene våre. Da skulle det bare mangle at du kan ta med deg jobben ut fra Oslo og direkte bidra til utvikling både på lokalt, regionalt og nasjonalt nivå. President, lokalsamfunnet må spille på de komparative fortrinnene de har. Det vil si at vi har kompetanse og beslutninger tett på der ressursene faktisk blir utviklet. I en tid der samfunnsutviklingen går fort i takt med digitalisering, gir det også rom for at vi politikere må tørre å se nye mønster og deretter lage politikken. Det betyr et fleksibelt arbeidsliv der folk kan skape sine drømmer ut fra det som passer deg best. Derfor kan jeg merke seg forrige vekes oppslag der Ap nå flyttet eksportstrategirådet fra Ålesund til Oslo, og er stikk i strid med den tankegangen som nå blir løftet i interpellasjonen, og at kompetansen burde ligge tett på der vi utvikler ressursene. I Vestland snakker ikke vi om hvordan vi skal utforme eventuelle folkeavrøsninger om oppløsning, men hvordan vi kan knytte lokalsamfunnet enda tettere sammen og styrke den regionale utviklingen. Solberg-regjeringen har gjennomført en veldig nødvendig kommunereform som gjør kommunene våre mer egnet til å kunne ta imot større oppgaver og statlige arbeidsplasser. Resultatet er at det blomstrer opp sterke og attraktive kommuner som er full av optimisme. Men Senterpartiet må følge opp sine egne lovnader fra valgkampen og gi tillit til disse nye kommunene om at den er helt i stand til å kunne ta imot disse arbeidsplassene. Distriktshubbene er kanskje ikke den nye olja, men det er en måte å tenke på organisering av arbeidslivet vårt som er unik og som vi ikke har råd til å ikke teste ut. Å spille regioner sterke utenfor det sentrale Østland er viktig for å stimulere til utvikling i hele landet. Vi ser eksempel på attraktive kommuner der innbyggerne kan gå på topptur til frokost og utføre en spennende og givende jobb før middag, og deretter ha et utvalg av urbane tilbud på kvelden. Regjeringen Solberg hadde et stort fokus på distriktshubbene og strategien for småbyene og større tettsteder som regionale kraftsenter. Det er ingen grunn til at staten nå skal bremse opp, men man burde egentlig akselere i et enda større tempo. President, Støre-regjeringen må nå bruke momentumet vi har i det endret flyttemønstret og trendene vi ser, og ta et aktivt grep i å spre kunnskap og arbeidsplasser rundt om i hele landet. Olav H. Hauge snakker om den drømmen, og jeg kjenner mange som vil at den drømmen om å kunne få arbeidsplassen der de ønsker å bo skal bli en realitet. Vi har faktisk ikke råd til å gå glipp av akkurat disse synergieffektene. Takk.